Du har med et lite dikt også, eller? Jeg har med et dikt om juletida, og det heter som følger: Julestria, Jesus ble født for lenge siden. Huset skal vaskes rent, og unga er oppe alt for sent. Julelys, og man steller i stand, varme kvelder og boligbrann. Deilig mat, godteri og julero. Noen spyr, og andre får diabetes type 2. Pappa, pappa, jeg får ikke puste. Det begynner å svi. Spis marsipan, grisgutten min. Ikke tenk på allergi. Slem eller snill, det kan bli en fadese. Kommer nissen med gaver hjem til Therese? Kjære Gud, jeg er med barn og har store smerter i magen. Hold kjeft nå, kjæring. Ikke plag Jesus på jebursdagen.